Folkens, velkommen tilbake til ny Survival Games video sammen med Marte. Makiexus. Jep. Eller Sola på Gunnarsen, som vi kaller den. Sola kun... Wow! Står den flyeken der? Nei, jeg så ikke den flyeken. Haha, jeg fikk det på tape. Men ser du meg, eller ser du meg, ser du meg? Nei, hvor er du? Er du fortsatt i mid? Hei, hjelp! Gå da, gå! Kom igjen, gå! Kom igjen! Gå! Løp! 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 Men løp! Jeg kastet ut en hjelm til deg. Oh, wow, takk. Det er så flyer jeg ikke, jeg fikk det på video, jeg kan reporte det. Jeg fikk den ikke, ja. Gjorde du ikke? Nei. Balle. Ja, men du, jeg fikk den i hvert fall på tape, så jeg kan bare vise rett på. Gå da! Dun, wow! Jeg prøver å booste deg, går han ikke. Det er fordi jeg er for langt foran, han er en nazi. Åh, fy faen. Bare for å være rassør. Vent da, ok. En kiste. Våpen! Hva fikk du? En wooden aks. Stone aks. Oi, that boost, da! Ja, jeg ga deg en boost. Det var et syk boost. Nå skulle jeg hatt rodden, så jeg da kunne ikke booste deg tilbake. Ja, det var slemt. Ja. Veldig slemt. Ser det faktisk ut med at det bryr meg? Ja, det gjør det. Du har en nisselue på, så ser jeg faktisk ut som du bryr deg. Nisselua, den er søt. Do you want to get a weapon, boy? Nei. Nå da. Jeg vil det. What the fudge? Fudge. Du, jeg er low, jeg har jo begynt å holde på. Er du low? Jeg har jo halvparten av gangen er borte her. Damn, son. Å, en bue. Så jeg sier deg mot lomma, vi er low. Nei. Ja, det klatrer bare, jeg ser den er noe kult her. Fy faen, du er så særlig, jeg dør! Nå er jeg helt seriøst. Du vet da, jeg er så low, jeg har tre hjerter. Du, jeg ligger på seriøst, men ligger på seriøst med tre hjerter. Jeg dreper deg. Hvor mye ligger du på, så du? Tre hjerter. Tre hjerter? Ok, det holder det da. Du slår meg dette her, så dør jeg, og så seriøst. Har du et liv igjen da? Nei, nå ligger jeg på fire. Nå er du på fire, ja. Hvis det kommer noen, så dør jeg. Wow! Wow! That boost! What? Get down, boy! Det er det som du må slutte å slå meg, jeg må refille før det kommer noen. Husker du å spille på denne mapen her, så kommer en cleanupper. Ja, det var her det! Da hadde jeg akkurat drept den. Sånn svar! Da, hallo! Jeg dør etter! Seriøst? Skikke her her. Døde nesten. Ja, han seriøst så vidt liv. Du, var det opp her egentlig? Hvor var det? Var det opp her? Åja. Ok. Fortsatt. Åh, jeg mistet stemmen min. Yes. Ja, jeg ser deg ikke engang. Kom opp. Det er ingenting oppi der. Det er det. Nei, det er ikke det, skjønner du. Det er fyr her! Kom ned! Oi, jeg er døde. Ser? Det er en fyr her. Nå håper jeg du kommer. Jeg er low. Jeg vet ikke hvorfor jeg går på den. Du, jeg driver og refiller livet her. Ja, følg etter meg, du. Jeg er rett bak deg. Løp nå, da. Boost. Ja, jeg kan booste deg fra 12 blokker. Så du var rett bak meg, jo. Han har en chestplace som jeg vil ha. Jeg også vil ha den. Nei, men du får den ikke. Jeg får faen ikke booste deg, eller. Jeg er rett bak igjen. Kom igjen nå, da. Oi, han eier meg, faen meg. Det er noe særlig slutt å slå meg. Å, han hadde en bedre chestplate, da. Mens jeg har bare swag leather pants. Åh, full leather, what? Du, gi meg den andre sidesverd, da. Hva faen? Det er pent. Ja, da. Oh my fucking god. Det er slik at du ikke kommer deg tilbake nå. Nei, du! Skal jeg? Ok, ett hit til, ikke sant? Ja, nå ligger jeg på fem hjerter, men dritig. Kom igjen da. Hvis det kommer folk nå, så dør jeg. Neida. Seriøst, ikke gjør det. Ikke gjør det. Skulle jeg like bak deg? Nei. Nå er jeg bare redd i denne livkick. Jeg er nesten bak deg da. Kom igjen da. Stopp. Åh, jeg ser kiste. Damn, son. Oh, en iron. Og en bue. Piler. Damn, son. Har du en bue? Å ja. Har du en iron? Har du en iron? Ja, jeg har det. Har du? Nei, jeg har ikke det. Jeg har det. Oh, en kiste til. Svane frekken. Nei! Buks. Fuck off. Ok, jeg fikk tomme av det. Det er dårlig, liksom. Ja. Vi sitter og slår hverandre. Jeg har vært low omtrent hele runden. Det er det siste.
Det har ikke kommet noen, da. Oh. Åh, jeg ser det borti der, tror jeg. Det var meg. Jeg lager en flere stil, jeg orker ikke å lage Arnesvold. Fy faen, altså! Åh, fuck! Det er boost, da. Ei! Ei! Ja, du, jeg har bedre armor enn deg. Kom igjen, altså, jeg ga deg boost opp. Jeg har det opp. Nei, så... Åh, du! Det er en full iron her! Hvor da? Han har ikke sverd. Har han ikke? Boost meg da! Jeg gjorde jo det! Boost nå! Boost nå! Han har båt! Åh, fy faen. Jeg skjønner ikke båten om deg. Gå nå. Åh, du har noe gullepple. Gå unna. Wow, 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 wow! Du, jeg har Rob, det er Rob. Nei, jeg har bue. Ja, han er under deg. Du har ingen sjanse hvis han er under deg. Jeg vet. Han har diamonds for lov, da. Det som er verste. Du synes han ikke hadde våpen. Nice, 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 nice! Åh, jeg dør. Nei, kjøde. Kom vekk, du. Dø da, bowspamman. Jeg har ikke flere piler. Han er... Du, gå da, gå! Jeg booster deg! Nei, nei, nei! Nei, han er under meg, Ah, ja, fuck. Gå unna ham, da. Wow, han traff meg. Vi bare runner, vi. Du! Shit! Hvor er Fedelandet? Fedelandet, hva i helvete? Da, jeg er... Skyt, da! Skyt! Jeg har kvile. Fy faen. For Fedelandet. Åh, det kommer til! What the fuck, hvor kommer det da? For Fedelandet! Åh, bowen, pass på! Åh, fy faen. For Fedelandet. Han brød komme seg vekk med bowen. Hei du, hei du! For Fedelandet! Team! Jeg finner. Oi, takk. Åh! Pass på! Nei, han bowler det! Please, jeg finner! Åh nei, jeg er under han. Hjelp meg! Du, jeg blir ranchet. Jeg blir ranchet, selv om. Trenger flere mann, jeg aldri vet at det blir gjort. Kom igjen! Snu! Snu! Nei! Martin! Kom igjen da. Damn, son! Ta han! Bak deg! For Fedelandet! Boost! Boost meg for Fedelandet! Boost meg! Jeg prøver! Drep han! Åh, han treffer en båt, Kom igjen! Ta han! Jo! Jo! Jobba! Jeg må spise, jeg har nesten ikke noe liv. What the f... Kom igjen, pass på! Du, hold han unna! Har du piler? Jeg har Iron Sword! Han plukket opp noe. Hjelp! Ok, gå vekk. Nei. Rob! Du, her! Jeg har Iron Sword til deg. Her. Ta den. Du, vet du hva? Det var der jeg sa for Fedelandet, ikke sant? For Fedelandet! Åh, den store, stolte YouTube-personen! Har du piler? Ja! Bowen da, for faen! Så bomma du faen, man! Drap! Jævlig nice! Fortsett! Ja, faen da. Han går under deg. Jeg har den også. Der er bra! Ja, du, ett slag! Jeg traff den! Tror jeg! Du, han har ett slag, en bowspammer med 10 piler. Ta den en gang til, da! Jeg har ikke mer piler! Har du rod? Nei, faen, jeg er ikke rodd heller. Jævla dust. Jeg er sånn ett boost unna. Du, da bør du hitte han, ass. Løp etter han, du. Hjelp til, da. Ja, jeg kommer bak som en sneile, ok? Sneile. I know. Løp. Ok, er du low? Ja, jeg er fullt lettere. Men han kommer til å tørre han på meg og drepe meg. Å, du, det kommer enda med enderpearl. Ved siden av. Bak oss. Hjelp. Pass deg, da. Jeg er lenger bak! Jeg dør! Løp da! Jeg dør da. Jeg kunne ikke løpe, jeg sperret inne. Ta ham! Faen, altså, han har diamonds, hør det. Han har gulleppel, det er ikke noe vits. Jævla rumpedrål. Jeg tør ikke å gå på ham. Drepte du han andre? Nei, jeg løp etter han, ikke. Ta han da, han drar og synker ned vannet der. Tar han her, jeg. Han har dårlig armer, da. Wow. Ja, wow. Ja, nå er jeg jo... Åh, fy faen, altså. Åh, hvorfor må jeg dø? Ja, hvorfor løp du ikke? Ja, jeg kunne ikke løpe han. Det var fishinggrann inne i treet, da. Inne i treet. Hva er han bowen med? Fokus på den andre. Nå tar han nok cleanupper, nei. Jævlig rumpedrål! Nå har han gått cleanupper her nå. Nå bor han meg, da. Jeg bor han bor meg. Fy faen, altså. Jeg klarer faen, fy faen, altså. Rumpeballet!
Rumpeballet! Jeg hadde den i hølet! Ja, la takk for at du så på episodeboken, så likte jeg. Jeg vet ikke om jeg laster den opp, men hvis jeg laster den opp, så takk for at du så på. For bedre landet!